Tusen takk, president. For Høyre så er det viktig at vi har sterke og levedyktige distrikter i hele landet. Det er i distriktene vi har mange av naturressursene som også legger grunnlaget for verdiskaping, og et godt samarbeid mellom verdiskapende virksomhet i distriktene og kunnskapsmiljøer i byene. Det er en forutsetning for vekst og utvikling. Bygd og by er gjensidig avhengig av hverandre, men det aller viktigste vi kan gjøre for å legge til rette for levedyktige distrikter, det er å sørge for at folk har en jobb å gå til. Det trengs flere lønnsomme arbeidsplasser i privat sektor, hvis vi også skal få flere til å bo i distriktene. Da er vi nødt til å sørge for å bygge by og land sammen med gode veier. Vi er nødt til å sørge for at det er et høyhastighets internett over hele landet, og det sikrer vi også med Høyres sitt alternative statsbudsjett i dag. Vi trenger gode og forutsigbare rammer for næringslivet. Langs kysten har vi de siste månedene fått høre hva en uforutsigbar skattepolitikk faktisk betyr. Det er nå altså millioner av investeringer som legges på is. Folk lurer på om de skal kjøpe seg en ny bolig i bygda der de bor, eller om jobben de har rett og slett har blitt for usikker. At en næring som har bidratt til vekst, optimisme og verdiskaping plutselig teller på knappene for hvordan fremtiden blir, det er bekymringsfullt. Næringen den kan bidra mer. Det er både dem og Høyre klar på, men vi må ha en innretning på den havbruksskatten som er bærekraftig. Det regjeringen har foreslått ser vi at får alvorlige konsekvenser. Vi må heller ha en dialog både med næringen og med vertskommunene for å fortsette å legge til rette for en viktig fremtidsnæring. I tillegg så er det viktig at vi øker det lokale selvstyret. Det trengs færre statlige krav, reguleringer og restriksjoner. For Høyre er det viktig å understreke at vettet er jevnt fordelt i landet vårt, og beslutninger de tas aller best nært dem det gjelder. Det er også viktig for å raskere kunne legge til rette for både boligbygging og verdiskaping og næringsområder rundt omkring i kommunene. For Høyre er det også viktig at flere får muligheten til å ta utdanning der de er. Desentraliserte utdanningstilbud er viktig, og det trengs også flere kompetansearbeidsplasser i distriktene. Derfor var det viktig i hele Høyres regjeringsperiode å sørge for å flytte ut statlige arbeidsplasser fra Oslo, og det var også derfor vi fikk på plass en ordning med desentraliserte statlige arbeidsplasser som gjorde at man kunne ta med seg jobben dit man bodde. President, vi står også foran store demografiske utfordringer. Det gjelder hele landet. Men det er de minste kommunene som er mest rurale, som er de som kanskje vil bli hardest rammet. Det er stadig færre yrkesaktive bak hver pensjonist. Det vil gjøre det mer krevende å levere gode tjenester som de eldre trenger, og det vil også på sikt kunne true bærekraften til velferdssamfunnet vårt. For vi er helt avhengig av skatteinntekter fra privat sektor hvis vi også skal betale for de gode velferdstjenestene som vi har også i fremtiden. For å håndtere de utfordringene så må vi løse oppgavene annerledes enn hva vi gjør i dag, hvor vi får like gode eller gjerne også bedre tjenester for mindre og med ny teknologi. Vi må også legge til rette for nye boformer. Høyre foreslår i vårt alternative statsbudsjett å ha en egen ordning for eldreboliger i distriktene. Det er viktig både for å sikre at flere kan bo hjem lenger i nærheten av tjenestetilbud, men det er ikke minst viktig for å frigjøre boliger til nye innbyggere. Og så handler det jo også om struktur. Det vil ikke være bærekraftig at vi har en kommunestruktur tilpasset 1960-tallet på 2020-tallet. For meg fremstår det som om regjeringen mener at det aller viktigste for å få til vekst i distriktene, det er statlige støttehjul, tilskuddsordninger og subsidier. Men det vil ikke hjelpe å få noen millioner ekstra eller noen 100 000 kroner ekstra i tilskudd hvis det er sånn at hjørnesteinsbedriften i bygda sliter med å få ansett flere fordi at skatteøkningene fra regjeringen blir for stor. Det trengs flere jobber i distriktene, og regjeringens næringspolitikk legger ikke til rette for det.